Jeg er veldig usikker på om jeg kommer til å flytte tilbake igjen. En del av meg har veldig lyst til å flytte tilbake, og en annen del har ikke lyst. Vanylven sitt folketall synker, og slik har det vært siden starten på 2000-tallet, da næringslivet fikk seg en solid knekk. Og det er klart når en liten kommune mister 400 arbeidsplasser på veldig kort tid, så sier det seg selv at da må det også forsvinne en del innbyggere. I fjor ble kommunens eneste videregående skole lagt ned. Det har ikke gjort situasjonen enklere. Og når de årene der du etablerer nye vennskap, der du kommer inn i et annet miljø, når de er vekk fra kommunen, så minker også sjansen at vi får det tilbake. Skal Vanylven lykkes, trenger de at unge voksne bosetter seg. Siri Stranden er student i Volda og har enda ikke bestemt seg om hun vil vende tilbake til hjemkommunen. Her i Volda så har jeg litt mer tilbud både når det kommer til idrett og trening og på en måte fritidsaktiviteter enn det jeg føler at Vanylven har å tilby på dags dato for min del. Da. Nå jobbes det aktivt med å snu trenden. Det handler blant annet om å si ja til nye bedrifter, men det er også innført flere tiltak rettet mot studenter som Siri. Vi har flere få kommuner i landet som har etablert fiber for alle. Så har vi noen startlåns etableringstilskudd for de som bygger hus på ca. 100 000. Studielånsrefusjon, sånn at studenter som er nyutdannet kan komme til Vanylven med sitt store studielån og få avskrive opp til 28 000 i året. Jeg tror det kan ha veldig mye å si for de ungdommene som nå studerer andre plasser og har på en måte vært borte i tanken på at de vil flytte hjem. Så kan det være med på å trekke deg hjem, i stedet for eksempel bli buende her i Volda. Da. Men det Vanylven trenger er jobber. Så hva er det egentlig som skal til? En god distriktspolitikk for å statlig sentralt hold, få arbeidsplassene ut i landet, det er det som er det viktige nå for oss.